Al Córrego. Hallo alle sammen. Her ser dere Mandals første elbuss. Den heter Elvis, som dere ser på siden her. Det kommer til å bli en helt ny verden for de som reiser med taxis i Mandal. Det blir helt stille, og det forurenser jo ingenting når du kører med en elbuss. Så jeg ønsker jo alle sammen velkommen ombord. Her er det bare å kjøpe seg en billett og bli med, så får dere prøvd Mandals første elbuss. Når Elvis, som står her, da jeg har kommet til Mandal i dag, så er jeg utrolig stolt. Og jeg husker de første samtalene, Erik, hvor vi sa, får vi til dette, så skal vi markere det skikkelig. Jeg vet ikke helt om vi tørte å tro på det, og det er mange som skal takkes for at vi står her i dag med Mandals første elbuss. For før så har vi jo bare en liten elbil. Ellen som står bak etter Elvis. Hun er veldig, blitt veldig glad i denne store, sterke karen som er kommet, og de er allerede blitt kjæreste, de to, faktisk. Vi ønsker, i samarbeid med Sørlandsruta AKT, til at alle skal komme ombord i bussen og ta en herlig kjøretur. Og med det så takker jeg nok en gang for oppdraget. Erik, det har vært en intens første uke. Vi står her nå ganske mange kilo lettere, og vi gleder oss veldig, veldig til fortsettelsen. Takk skal dere ha. Så vi håper at Erik har husket å lade opp bussen da. Det er første tur med passasjerer dette. Vi har drivet og kjørt rundt bygget vårt på Skinsnes 200 ganger da, for å trene sjåførene, da, for vi har ikke vært... Vi vil ikke vise fram bussen til noen før åpninga. Så nå er det deilig å komme ut på veien, og vi skal nå kjøre taxistraséen opp mot Frøysland og tilbake gjennom byen og Bryggegata og så tilbake her. Hvis det er noen som har lyst til å av på veien, så er det bare å trykke på stoppknappen. Vi må ha hele runden. Vi må ikke det. Vise oss fram.